flere ministre som jeg utenifra, uten å være i politikken og kjenne så godt til det, så tenker jeg det pussig at vi har ministre som ikke har en faglig bakgrunn eller erfaring, ikke engang utdanning for det de er minister for, da, om det er olje. Vi hadde jo Bent Høie, jeg tror ikke hadde han noen helsefaglig bakgrunn som helseminister, og for å ta noen eksempler fra toppen av huet, men jeg som borger ville jo tenkt at vi må jo ha ministre som i hvert fall har en viss erfaring, kompetanse med det, altså det feltet de er for. Da. Ja, ja. Det er jo en annen, litt annen problematikk. Altså, jeg tenker at vi skal ikke ha eksperter. Det er jo, der er jo det amatørideallet på en måte bevart, at du skal ikke måtte være ekspert for å være minister for et felt. Men den andre, det på en måte motsatte der, er jo det du sier, at her får man får mange politikere som ikke har peiling på sitt felt. Og det er jo noe med det generelle kompetansenivået er jo ganske lavt blant politikerne. Mm. Og når vi har for eksempel hatt nå en energiminister som nå i går ble skiftet til en annen post, så er jo det, var jo det overtydelig at hun kunne ikke håndtere spørsmål om strømprisen, ikke engang i Stortingets spørretime. Så at hun hadde ikke kompetanse til det. Der skriver jeg litt om hvordan denne kvotetenkningen, særlig i Arbeiderpartiet, er jo det mer fremtredende kanskje enn borgerlig regjering, men det er jo der, det er også at du liksom må alltid ha en, du må ha en nordlending som må være fiskeriminister, akkurat som vi ikke fisker i sør. Jeg kommer fra Mandal, jeg vokste opp med å fiske selv. Men liksom det er sånne, du må ha liksom ikke for mange hvite menn fra Oslo Vest. Mm. Så Espen Barth Eide, som ville passet veldig godt som utenriksminister i disse krigstider, som har den enorme kompetansen, han er da ikke i den posten, fordi at for noen, en del år tilbake så ble det liksom for mange hvite menn fra Oslo Vest som var aktuelle som ministre. Så jeg mener det er en veldig ødeleggende type misforstått kvotetenkning, altså. For man bør jo se etter de som har erfaring og kompetanse og skjønn, og det har sånn med alder å gjøre. Jeg må jo si at, at landet nå har en justisminister som er veldig flink, superflink sikkert, men hun er 28 år, da har du jo ikke den erfaringen. Du har ikke den oppøvde skjønnet som kommer med erfaring, arbeidserfaring. Det er jo derfor man ikke får en toppjobb som regel når man er 28. Det er nettopp det at det er den signaliseringen av i utvalget av minister spesielt, at man har en perfekt i mixen, at man sitter nesten og danderer en bukett framfor å liksom kunne enkelt og greit si, hvorfor har du valgt denne personen til den ministerposten? Jo, fordi dette og dette og dette. Og så argumenterer rett og slett på bakgrunn av erfaring og CV og meritter. Og der kommer jo dette med at du liksom skal, et helt illegitimt argument, synes jeg, som man ofte mistenker ligger under, er jo da at en som får en ministerpost skal få liksom ministererfaring. Altså det er på en måte en slags voksenopplæring på vår kostnad da. Fordi vedkommende skal videre i partiet. Ja. Og det er jo ikke legitimt, fordi at man skal ikke bruke med regjeringsposter som en slags voksenopplæring for partiets skyld. Da.